Leksjon 1. Analysere konkurrenter. Jeg har samlet noen konkurrenters data for å analysere ytelsen deres også. Det er et smart trekk. Å forstå konkurransen er avgjørende for suksess. Absolutt. Det hjelper oss å identifisere styrker og svakheter i våre egne strategier. Ja, og det kan avdekke muligheter for forbedring eller innovasjon. Nøyaktig. Jeg er opptatt av å se hva vi kan lære av deres tilnærminger. Det er en proaktiv måte å ligge i forkant i bransjen. Sikkert. Kunnskap er makt, spesielt i et konkurranseutsatt marked. Jeg er helt enig. La oss bruke denne informasjonen til å avgrense planene våre. Ja, og vi kan diskutere funnene våre med teamet for ytterligere innsikt. Leksjon 2. Forgjengelige gjenstander. Egentlig har jeg noen bedervelige varer med meg. Er det kjøleskap på rommet? Ja, hvert rom er utstyrt med et lite kjøleskap for gjestenes bekvemmelighet. Det er perfekt. Jeg må sørge for at varene mine holder seg ferske under oppholdet. Absolutt. Det er viktig å holde lett bedervelig mat på riktig temperatur. Ja, spesielt hvis jeg vil nyte dem senere uten problemer. Definitivt. Det er flott å ha den muligheten mens du reiser. Jeg er enig. Det gjør pakkingen enklere når du vet at du har oppbevaring. Sikkert. Å nyte hjemmelaget mat eller snacks på veien er alltid hyggelig. Ja, det føles virkelig som et hjem borte fra hjemmet. Leksjon 3. Utforske kreativitet. Absolutt. La oss fortsette å utforske forskjellige håndverk og slippe løs kreativiteten vår. Det høres spennende ut. Det er så mye å oppdage i kunst- og håndverksverden. Ja, å prøve nye teknikker kan være veldig gøy. Definitivt. Det er en fin måte å uttrykke oss på å lindre stress. Jeg er enig. I tillegg er det givende å se hva vi kan lage med egne hender. Ja. Jeg elsker følelsen av å ha fullført etter å ha fullført et prosjekt. Sikkert. La oss sette av litt tid til å eksperimentere med forskjellige materialer. Det er en god idé. Jeg gleder meg til å se hva vi finner på sammen. Jeg også. Kreativiteten kjenner ingen grenser når vi jobber sammen. Leksjon 4. Moteanbefalinger. Så, har du noen anbefalinger til antrekket? Hva med noen løstsittende topper med pustende stoffer? Det høres behagelig ut. Jeg elsker ideen om å holde meg kul mens jeg ser stilig ut. Ja. Løse topper er perfekte for varmt vær og kan enkelt kombineres med forskjellige underdeler. Absolutt. De tilbyr allsidighet og komfort på samme tid. I tillegg kan du utstyre dem for å kle dem opp eller ned. Høyre. Det er flott å ha alternativer for ulike anledninger. Nøyaktig. Jeg tror lagdeling også kan gi en fin touch til antrekket ditt. Det er et godt poeng. Lagdeling kan gi både stil og praktisk. Leksjon 5. Reiseutfordringer.
Denne turen kom definitivt med sine utfordringer, som begrensede ressurser og kommunikasjonsvansker. Jeg kan tenke meg. Å reise kan noen ganger være ganske uforutsigbar. Ja, og å navigere gjennom ukjente steder kan øke stresset. Absolutt. Men disse utfordringene kan også føre til noen gode historier senere. Det er sant. Alt er en del av eventyret, ikke sant? Ja. Overvinne hindringer gjør ofte opplevelsen mer minneverdig. Jeg er enig. Det er en sjanse til å lære å vokse i forskjellige miljøer. Nøyaktig. Jeg har lært å tilpasse meg raskt når ting ikke går som planlagt. Det er en verdifull ferdighet å ha mens du reiser. Leksjon 6. Ta opp forholdsbekymringer. Jeg har følt meg litt overveldet og usikker på fremtiden vår sammen i det siste. Jeg forstår hvordan du har det. Det er helt normalt å ha slike tanker noen ganger. Ja, jeg vil bare sørge for at vi er på samme side fremover. Kommunikasjon er nøkkelen, og jeg setter pris på at du tar det opp. Hva er det konkret som plager deg? Jeg tror det er usikkerheten om hvor vi ser oss selv om noen år. Det er en gyldig bekymring. Vi kan snakke om våre mål og drømmer for å få klarhet. Det vil jeg gjerne. Det ville hjelpe å vite at vi begge har like forventninger. Absolutt. Det er viktig å forstå hverandres visjoner for fremtiden. Jeg føler meg mer komfortabel med å vite at vi kan diskutere dette åpent. Leksjon 7. Innkjøp av dagligvarer. Hei, ble du ferdig med å handle inn i dag? Ja, det gjorde jeg. Jeg kjøpte alt vi trenger for uken. Det er flott. Klarte du å finne alt på listen? Stort sett. Jeg fikk frisk frukt, grønnsaker og litt snacks til oss. Perfekt. Jeg ser alltid frem til å ha ferskvarer hjemme. Jeg også. Det gjør måltider så mye sunnere og morsommere. Absolutt. Hvilken snacks hentet du? Jeg tok noen nøtter og granolabarer for raske energiøkninger. Høres deilig ut. Jeg kan ikke vente med å grave i dem. Leksjon 8. Samarbeidsideer. Jeg har en generell idé for prosjektet vårt, men vi kan definitivt lage en sammen. Det høres ut som en flott plan, og samarbeidet fører ofte til de beste resultatene. Nøyaktig. 2 hoder er bedre enn ett, spesielt når du brainstormer ideer. Ja, og det lar oss kombinere våre styrker og kreativitet. Jeg er enig. Hvilke aspekter synes du vi bør fokusere på først? Kanskje vi bør skissere hovedmålene og målene for å veilede oss. Det gir mening. Å ha en klar retning vil hjelpe oss å holde oss organisert. Absolutt. La oss begynne å utarbeide noen ideer og se hvor de tar oss. Jeg er spent på å se hva vi kan finne på sammen. Leksjon 9. Ruteplan for offentlig transport. Toget går på denne linjen hvert 15 minutt, så du slipper å vente lenge. Det er praktisk. Jeg elsker en pålitelig timeplan når jeg er på reise.
Ja. Det gjør planleggingen av dagen mye enklere, spesielt når du besøker nye steder. Absolutt. Det er hyggelig å vite at ikke vi sitter fast og venter lenge. Nøyaktig. I tillegg gir oss mer tid til å utforske når vi ankommer destinasjonen. Ja. Jeg setter pris på effektiv offentlig transport. Det forbedrer virkelig reiseopplevelsen. Sikkert. La oss sjekke timeplanen sammen før vi drar ut. God idé. Jeg vil sørge for at vi maksimerer tiden vår på å utforske byen. Jeg gleder meg til eventyret vårt. Leksjon 10. Piknikplaner. Flott idé. Jeg skal lage en gruppechat senere for å koordinere alt. Kjempebra. Det blir lettere å dele ideer og planlegge pikniken. Ja. Jeg gleder meg til å se hvem andre som vil bli med oss for moroa. Definitivt. Jo flere, jo bedre. Det vil være en fin måte å nyte naturen sammen. Sikkert. Vi bør også bestemme oss for mat og aktiviteter for dagen. Ja. Jeg elsker ideen om å ha en piknik i potluck-stil der alle tar med noe. Det høres perfekt ut. Det vil tillate oss å prøve forskjellige retter og nyte variasjon. Nøyaktig. I tillegg kan vi organisere noen morsomme spill å spille. Jeg er allerede spent. La oss gjøre denne pikniken til en minneverdig. Leksjon 11. Hold deg hydrert. Å holde seg hydrert gjennom dagen er avgjørende for den generelle helsen. Det er en god påminnelse. Noen ganger glemmer jeg å drikke nok vann, spesielt når det er travelt. Ja, jeg også. Det er lett å overse når du er fanget i aktiviteter. Absolutt. Jeg har lest at innstilling av påminnelser kan bidra til å oppmuntre til regelmessig drikking. Det er et godt tips. Jeg tror jeg begynner å bære en vannflaske med meg overalt. Ja. Å ha den for hånden gjør det mye lettere å nippe til hele dagen. Sikkert. Det kan utgjøre en betydelig forskjell i hvordan vi føler oss generelt. Definitivt. La oss begge forplikte oss til å drikke mer vann denne uken. Jeg er med. Her gjelder det å holde seg hydrert og føle seg bra. Leksjon 12. Nye rutiner. Det er fantastisk. Synes du det er utfordrende å holde deg til denne nye rutinen? Jeg må innrømme at det er noen dager som er vanskeligere enn andre. Det kan jeg forstå. Endring kan være vanskelig, selv om det er til det bedre. Ja, spesielt når gamle vaner er vanskelig å bryte. Høyere. Men det er flott at du gjør en innsats for å skape en sunnere livsstil. Takk. Jeg prøver å holde meg motivert ved å minne meg selv på fordelene. Det er en god strategi. Å fokusere på de positive resultatene kan holde deg i gang. Definitivt. Jeg opplever også at det hjelper mye å ha støtte fra venner. Absolutt. La oss støtte hverandre i å opprettholde våre nye rutiner. Leksjon 13. Lær av historien. En slik bok er Anne Franks dagbok.
Det gir et gripende innblikk i livet hennes i en vanskelig tid. Ja, Anne Frank ble født i Frankfurt am Main, og historien hennes er så sterk. Nøyaktig. Dagboken hennes illustrerer kampene og håpene til en ung jente under holocaust. Det er hjerteskjærende, men likevel inspirerende, og viser hvordan hun beholdt ånd til tross for omstendighetene. Høyre. Det er en påminnelse om den menneskelige åndens motstandskraft. Absolutt. Å lese dagboken hennes hjelper oss å forstå viktigheten av toleranse og medmenneskelighet. Det gjør det. Jeg tror det er viktig for alle å lese historien hennes på et tidspunkt. Jeg er helt enig. Den lærer verdifulle leksjoner om medfølelse og mot. Ja. Det er en bok som blir med deg lenge etter at du har lest den ferdig. Leksjon 14. Lagringsløsninger. Har du noen forslag til oppbevaringsløsninger? Ja. Kurver, hyller og søppelkasser kan bidra til å holde alt organisert og ryddig. Det høres praktisk ut. Jeg elsker ideen om å bruke dekorative kurver for et stilig preg. Absolutt. De kan være funksjonelle og legge til innredningen av et rom. Ja. Hyller er flotte for å vise gjenstander samtidig som de sparer gulvplass. Nøyaktig. Og søppelkasser kan brukes til skjult oppbevaring, noe som alltid er et pluss. Jeg er enig. Det er fint å ha et rent, rotfritt miljø å nyte. Sikkert. La oss brainstorme noen flere ideer for å maksimere lagringsmulighetene våre. Ja. Sammen kan vi skape et godt organisert rom som føles innbydende. Leksjon 15. Unike funksjoner. Jeg har også fremhevet de unike egenskapene som skiller oss fra konkurrenter. Det er viktig. Det er avgjørende å vise frem hva som gjør deg spesiell. Absolutt. Disse funksjonene kan virkelig tiltrekke kunder og bygge lojalitet. Ja. Folk setter pris på å vite hva de får som er annerledes enn alle andre. Nøyaktig. Alt handler om å skape en minneverdig opplevelse for dem. Og sørge for at budskapet vårt er klart og engasjerende. Jeg kunne ikke vært mer enig. Effektiv kommunikasjon er nøkkelen i markedsføring. Det høres ut som du har tenkt mye på denne strategien. Takk. Jeg tror det vil føre til gode resultater for merkevaren vår. Leksjon 16. Diskuter kontraktdetaljer. Jeg setter pris på forslaget ditt. Er det noe annet du ønsker å diskutere angående kontrakten? Takk. Jeg synes vi bør gå gjennom betalingsbetingelsene for å sikre klarhet. Det er et godt poeng. Tydelige betalingsbetingelser kan forhindre misforståelser senere. Ja, og det er også viktig å etablere en tidslinje for leveranser, tror du ikke? Absolutt. En tidslinje hjelper til med å holde alt på rett spor og sikrer ansvarlighet. Nøyaktig. Vi bør også gjennomgå oppsigelsesklausulene bare for å være grundige. Jeg er enig. Det er alltid lurt å kjenne til utgangsalternativene i tilfelle omstendighetene endrer seg. Definitivt. Jeg føler meg mer trygg på å gå videre med en solid forståelse.
Jeg også. La oss sørge for at alle våre base er dekket før vi fullfører noe. Leksjon 17. Ferieforberedelser. Ekte furutrær lukter godt, men du må passe på at det ikke tørker ut og starter brann. Det er sant. Sikkerhet er viktig, spesielt i høytiden. Ja, jeg sjekker alltid vannstanden for å sikre at treet holder seg hydrert. Det er en god idé. Et godt vannet tre ser ikke bare bedre ut, men er også tryggere. Absolutt. I tillegg er det en så herlig atmosfære med duften av furu som fyller rommet. Ja, det øker virkelig feriestemningen. Pleier du å pynte treet ditt? Det gjør jeg. Jeg elsker å henge pyntegjenstander og legge til is for å få det til å glitre. Det høres vakkert ut. Det må være morsom familieaktivitet også. Ja, det er en av mine favorittradisjoner. Hva med deg? Leksjon 18. Omfavne livets gleder. For som jeg tror Emma Goldman sa, hvis jeg ikke kan danse, vil jeg ikke være en del av revolusjonen din. Det er et så sterkt sitat. Det understreker viktigheten av glede i aktivisme. Nøyaktig. Livet er for kort til å ikke omfavne lykke mens du kjemper for endring. Ja, og det minner oss om at glede og lidenskap kan gi næring til innsatsen vår. Jeg er enig. Det er viktig å finne balanse mellom seriøst arbeid og det å nyte livet. Definitivt. Å feire små seire holder ånden i live. Sikkert. La oss sørge for å inkludere moro i våre sysler. Jeg elsker den ideen. Det vil gjøre reisen vår mye morsommere. Ja. La oss spre det budskapet og inspirere andre til å gjøre det samme. Leksjon 19. Plantebytte. Ja, jeg tok med noen stiklinger fra edderkopplanten min. Vil du bytte? Det høres ut som en morsom idé. Jeg har alltid ønsket meg en edderkoppplante til samlingen min. Stor. De er enkle å ta vare på og kan trives under forskjellige forhold. Ja. Jeg elsker hvordan de produserer de små babyplantene også. Nøyaktig. Jeg tror de er perfekte for å legge til grønt til enhver plass. Sikkert. Hva vil du ha tilbake? Jeg vil gjerne få noen stiklinger fra pottosplanten din. Det ser så vakkert ut. Absolutt. Jeg kan gi deg en stikling, og vi kan begge nyte nye planter. Høres ut som en vinn-vinn-situasjon. La oss bytte dem snart. Leksjon 20. Lytting og løfte. Vi kan ikke virkelig forstå dybden av fattigdom, men vi kan lytte til dem som gjør det. Ja, det er viktig å høre deres historier og erfaringer. Absolutt. Å lytte kan hjelpe oss å føle empati og finne måte å støtte dem på. Og jeg kan love nasjonen vår til et mål om å redusere fattigdom gjennom utdanning og muligheter. Det er et fantastisk engasjement. Utdanning er et kraftig verktøy for endring. Ja. Det utstyrer enkeltpersoner med ferdigheter for å forbedre deres omstendigheter. Sikkert. Det er inspirerende å tenke på hvordan vi kan bidra positivt. La oss også oppmuntre andre til å engasjere seg og gjøre en forskjell.
Absolutt. Hver liten handling kan føre til betydelige endringer i lokalsamfunn. Leksjon 21. Koos til Getavi. Absolutt. Har du vurdert å besøke en kystby for en frisk havbris? Det høres ut som en fantastisk idé. Stranden er alltid forfriskende. Ja. Det er noe så beroligende med lyden av bølger og lukten av saltvann. Nøyaktig. Det er en perfekt flukt fra hverdagens kjas og mas. I tillegg kunne vi nyte noen utendørsaktiviteter som svømming eller sandvolleyball. Det ville vært så gøy. Jeg elsker å tilbringe tid utendørs, spesielt ved havet. Sikkert. La oss begynne å planlegge en helgetur snart. Ja. Jeg gleder meg til å kjenne sanden mellom tærne. Ikke jeg heller. Det vil være en fin måte å slappe av og lade opp. Leksjon 22. Bruke teknologi for kommunikasjon. For eksempel vil hjelpestemmen på telefonen fortelle deg hvordan du setter opp en distribusjonsliste. Det er så praktisk. Det gjør det mye enklere å organisere kontakter. Ja. Med en distribusjonsliste kan du sende meldinger til flere personer samtidig. Absolutt. Det sparer tid og sikrer at alle får samme informasjon. Høyre. Jeg tror det er et flott verktøy for både personlig og profesjonell kommunikasjon. Ja. Det er spesielt nyttig for å koordinere arrangementer eller dele oppdateringer. Sikkert. La oss sørge for at vi bruker disse verktøyene effektivt i vårt neste prosjekt. Definitivt. Å holde seg organisert vil hjelpe oss å kommunisere bedre som et team. Jeg er helt enig. La oss utforske flere funksjoner for å forbedre kommunikasjonen vår. Leksjon 23. Friluftsaktiviteter. Vel, du kan prøve fotturer. Det er noen vakre stier i nærheten. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker å være ute i naturen og trene litt. Ja. Vandring er en fantastisk måte å nyte friluftsliv og holde seg aktiv samtidig. Absolutt. I tillegg kan utsikten fra toppen av en sti være fantastisk. Sikkert. Det er alltid givende å nå toppen etter en god fottur. Ja. Har du en favorittløype i tankene? Det gjør jeg. Det er en sti som fører til en fantastisk foss. Vi bør definitivt sjekke det ut. Det høres perfekt ut. La oss planlegge en dagstur for å utforske det sammen. Jeg er spent. Det blir et morsomt eventyr fylt med vakker natur. Leksjon 24. Kulinariske herligheter. Utmerket valg. Strendene og maten der er verdenskjente. Ja. Jeg har hørt så mye om fersk sjømat og lokale delikatesser. Absolutt. Det er et perfekt reisemål for matelskere. Jeg kan ikke vente med å prøve de berømte rettene, oppleve de lokale smakene. Nøyaktig. Hver region har sine egne unike kulinariske tradisjoner å oppdage. Ja. Å spise på lokale restauranter vil gi oss en smak av kulturen. Sikkert.
I tillegg vil atmosfæren ved stranden gjøre det enda morsommere. Jeg er enig. Å spise med utsikt over havet høres ut som en drøm. La oss lage en liste over retter du må prøve før vi drar. Leksjon 25. Planlegging av familieaktiviteter. Perfekt. Hvor mange voksne og barn blir med oss på piknik? 2 voksne og et barn vil være med for moroa. Det høres ut som en fin gjeng. Det vil være flott å ha alle sammen. Ja. Barn tilfører alltid en spesiell energi til sammenkomster, tror du ikke? Absolutt. Deres spenning er smittsom og gjør alt morsommere. Sikkert. Vi bør planlegge noen aktiviteter som alle kan delta på. Jeg er enig. Spill som frisbee eller en skattejakt kan være morsomme for alle aldre. Ja. La oss også inkludere noen deilige snacks som alle kan nyte. Definitivt. God mat er avgjørende for en vellykket piknik. Leksjon 26. Diskutere kontrakter. Jeg setter pris på forslaget ditt. Er det noe annet du ønsker å diskutere angående kontrakten? Ja, jeg tror det er avgjørende å avklare fristene og leveransene nevnt i avtalen. Det gir mening. Å ha en klar tidslinje vil hjelpe oss å holde oss organiserte og ansvarlige. Nøyaktig. Det er viktig at vi begge forstår forventningene fremover. Jeg er enig. La oss også gå gjennom betalingsbetingelsene for å sikre at vi er på linje på den fronten. Ja, klare betalingsbetingelser kan forhindre misforståelser og sikre en smidig prosess. Absolutt. Jeg vil sørge for at alt er gjennomsiktig og avtalt. Stor. Jeg føler meg tryggere når vi tar oss tid til å adressere disse detaljene. Jeg også. La oss lage en sjekkliste over alt vi må ferdigstille før signering. Leksjon 27. Overvinne utfordringer. Jeg kan relatere til den opplevelsen. Det kan være vanskelig noen ganger. Hvordan kom du over det? Vel, jeg leste håndboken og ba HR om veiledning når jeg møtte vanskeligheter. Det er en smart tilnærming. Å bruke tilgjengelige ressurser kan virkelig gjøre en forskjell. Absolutt. Det handler om å vite hvor du kan henvende deg for å få hjelp når du trenger det. Høyre. Noen ganger glemmer jeg å se etter svarene som ligger rett foran meg. Det skjer med de beste av oss. Det viktigste er å lære av disse øyeblikkene. Ekte. Hver utfordring gir en mulighet for vekst. Ja, å dele våre erfaringer kan hjelpe andre i lignende situasjoner. Nøyaktig. Det bygger et støttende fellesskap der vi alle kan trives. Leksjon 28. Kunstnerisk inspirasjon. Jeg har alltid vært tiltrukket av landskap og naturmalerier. De har en unik sjarm. Og jeg elsker de også. De kan gi en slik følelse av fred og ro. Nøyaktig. Det er noe med naturens skjønnhet fanget på lerret som fengsler meg. Ja. Det er som å bli fraktet til et annet sted, selv om det bare er et øyeblikk. Høyre.
Kunst har makt til å fremkalle følelser og minner. Absolutt. Hvert maleri forteller en historie, og inviterer oss til å tolke den på vår egen måte. Og det er fascinerende hvordan ulike kunstnere uttrykker sitt syn på verden. Ja, den viser mangfoldet av perspektiver og opplevelser i kunsten. Jeg føler meg alltid inspirert etter å ha besøkt et kunstgalleri. Leksjon 29. Vanedannende smaker. Har du noen gang prøvd den nye sausen som alle er glade for? Den passer perfekt med nesten alt. Jeg har ikke prøvd det ennå, men jeg har hørt at det er ganske vanedannende. Hva er det i den som gjør den så spesiell? Den har en unik blanding av krydder og et hint av sødme som virkelig forbedrer smaken av retter. Det høres deilig ut. Jeg vil definitivt prøve det snart. Hva anbefaler du å pelle den med? Jeg synes den passer utmerket til grillet kylling eller til og med stekte grønnsaker. Det gir virkelig liv til måltidet. Wow, jeg kan allerede forestille meg hvor velsmakende det ville vært. Jeg tror jeg skal hente noen på min neste dagligvaretur. Du vil ikke angre. Det er en av de sausene du stadig kommer tilbake til. Perfekt. Jeg elsker å oppdage nye smaker og legge til måltidene mine. Det er alltid gøy å eksperimentere med nye ingredienser på kjøkkenet. Leksjon 30. Halloween-eventyr. Husker du spenningen ved å trikse som barn? Det var alltid så gøy. Å ja. Vi gikk fra dør til dør og sa, triks eller godbit, og folk ga oss godteri. Nøyaktig. Og jeg husker at noen av kostymene var veldig morsomme. Alt handlet om kreativitet en gang. Høyre. Vi pleide å bruke maske og ble så begeistret for godteritransporten på slutten av kvelden. Og spenningen ved å ikke vite hvilke godbiter du ville få var den beste delen. Ja. Jeg har alltid håpet på sjokoladeplater over de rare godteriene ingen likte. Jeg også. Sjokolade var den ultimate premien. Feirer du fortsatt Halloween? Det gjør jeg. Det er en god unnskyldning for å gjenoppleve disse barndomsminnene og ha det gøy med venner. Absolutt. Det er noe magisk med Halloween som aldri forsvinner. Leksjon 31. Bygge broer. Ja, la oss bygge broen vår, en som er bred nok og sterk nok til at alle kan krysse den. Det er en fantastisk idé. En bro symboliserer forbindelse og enhet mellom mennesker. Nøyaktig. Det representerer viktigheten av å bringe alle sammen, uavhengig av forskjeller. Jeg elsker det. En sterk bro kan støtte mange reiser og fremme forståelse. Ja. Det er viktig å bygge relasjoner som tillater samarbeid og harmoni. Jeg er enig. La oss gjøre det til et mål å skape flere muligheter for tilkobling i samfunnet vårt. Absolutt. Sammen kan vi styrke disse båndene og oppmuntre til positiv vekst. Dette er en inspirerende samtale. Jeg er spent på å se hva vi kan få til. Jeg også. La oss begynne å bygge den broen i dag, ett trinn om gangen.